det er her vi havnet. En gang var det her ute alt skjedde. Det var her konger falt, og store avgjørelser ble tatt. Men hvor ble det av gutta? Kanskje løy de i posisjon? For å studere i utlandet? Oppleve de hvite strendene? De store mulighetene? Ja, noen dro, men noen ble igjen. For å strekke den senga, svavre det gulvet, fikse den klimmen, drille det angrepet, stå den posten, gå streifen, sikre sektoren, ta gruppa. Og så fjellet under isen, ble de sterkeste igjen. Jeg kjenner en mann. Han står klokka 6 hver dag. Han ble ikke fordi han liker det han gjør, men fordi han må. For han vet det finnes bare én måte å gjøre det på. I henhold.